Fishinfo er ein tjeneste ment av Vikmeier, som faktisk er i høvesetten tver utgaver. Her vil jeg ha valgt at jeg har en frie utgave i eisene. Og skulle vi lukke vise nærkere funksjonen og ut i frie utgaven. En avmarsning som er til frie utgaven er mitt landet til at vi viser ikke alle skip i IS, men her at måtte vise vi et at skip som har vært båtar som har klassa BIS, det vil si båtar som ikke har krav om IS. Og så har vi valgt onker andre skip, til og med strandfærskip, Norrøne og Akkosår Bostjord, som vi har vist inn i skipene til Akkon, og dette er beinleie stedet, det vil si at her er onka sannsynkar og noen oppdateringer av noen av IS-mål. Og i skipene her, så ser vi at her er flere båter ute i det. Vi har mellom andre vindmater av land i eisene som vi sa. Dette er vindmater bare ikke av landsversk og kjøvøren. Og vi har klitt at her kunne vi så ikke at lufttrøst hitta og hvor kjeltene er. Hver vindmater kommer fra, hvis nere fra landsversk lømmes. Så her har vi skipen i Heppeint, og vi har sett kursøren av skipene, så ser vi hva skip eiter og hva ferien er rett. Så hvis vi trøster og ankeren her, så får vi flere opplysninger om båten, og vi kan så trøste og tettkjene et eller annet skip av listene, og få mynt og ære opplysninger direkte beinleis ved at vi trøste og tettkjene. Etla vi kunne færende skipalistan her, så kommer han fram og viser mynd og er opplysninger om bad. Her er nekv ånne data tøk eisne. Vi tar henne meny her til hakre. Her tilbyr at tentra og sløtja imest. Mellom andre kunne vi færre inn her og velge at få dypta kurver fram. Så får vi en rikvet upp där korven alla stannar. Vi ser inte här hver båtan är litja, tatt ett grinnon och annat. Vi kunde så färre in här rätter och välja fiskekorst. Fiskekorst är ett litet korst som sträcker sig ur ett avvist område. Och det här ger vi så en bättre mynt än bäst upp där korven är. Så vi søtja hver badan er umun til døype. Vi kunne eisne fær inn her og tentra mi. Så søtja vi et imisk mi hebeint. Vi kunne klikkja av mi, så søtja vi hver kjeldan vann er til hessi avus i mien. Vi kunne eisne færre inn og tentra flere utløsninger. Vi kunne dømes færre inn og velge å få rak. Så søtja vi hvordan rak er bant nå. Om man innskjer at spåle atter og frem i raken, så kan man færre inn her i menyen til venstre og velge annan dato eller ære klokke og få at det er vist. Vi kunne eisne færre inn her til dømes og sløtja fiskekors i atter og velge at få liter av rajinon, der ser vi sløtja hos i harsta reker. Så vi sløtja at her reker her er hepant i form av liton og træt pøylen som vi har i korsen. Så kunne vi eisne færre og hvis vi færre seg nærri her, så har Vikmar gjort noe særlig kort i noen økker som vi har lagt ut av frie utgavene. Så vi har tendret det som heter Vikmar kort, så oppe til å få øyelig detaljeret kort for avs økker. Og vi kunne eisen velge at få dukta kurvaner som er gjørt der ut fra Vikmar korsen.
Og vi søtja her neivleikan av korsten og til dømes at vi søtja sjalt sånne ting som steinar av botten her og anna. Så hette er øyla neft korst. Jeg tror at tog ber til at jeg fer inn og tenner en av funksjonen her som heter Launcher. Ta Launcher til avvisting. Vi søker at løms er stendet tror ikke mapp her da, og her har vi noen skiftsrøk. Tror ikke mapp her etter. Hvis man fer inn her og tror ikke løms av tror ikke mapp, så fer man en av tredimensionella mynd av Høgnaboa. Hette er kostet som Vikmar har gjort, som her er mulig å søtja og tro det, og venta og dreja så som en innskje selv. Og vi kunne til dømes fære her, i Nelsja 4 her har vi deisende en av tredimensionella mynd av av korsen som Vikmar har gjort, og hvis vi dreier her eisene, så kan vi datter søtja her i Imesko vinklen. Til dømes er en rettelig særlig sandgrinna her, som vi søtja detaljene er øyla godt av. Så her er det flere møvelækker jeg søtja korsten i Imsan hatt. Og om vi får inn at her så kan jeg velge at oppta kurver her etter og få at det er vist. Så her er nekkel og imensk data. Hvis vi får inn at det her og slett kjemi, og slett kjemi her bare. Og rake, rake på ilaner. Og som sagt, vinteren til dem som vi søtter her og landet her etter beinleies. Men vi kunne i eisene fære inn her og tentra et som et vind. Her. Hette er så vind forsøkene som vi søtja klokken er her nere, og her så her kunne vi flyta fram etter et latter etter et la kvart man hever hotell. Og nere og i høkra hotten her søtja vi så rattningen og vindferien. Hette er så prognoser som vi har gjort, men hene vindmatene som er i land er beinleis. Og at se at vi til fru utgavende kanskje til dem så er det velja altså ikke kabler, så sørst vi ser kablene hver tar litt. Ja. Og så vil man så hava utgång till flera upplysningar så att all skip och alla funktioner som är i Jalshipan så ber till att teckna halt. Det kan man göra in i hemmasyn i Vikmar och hvis vi trusta logga in i Gästle Vinstri här så kommer vi in i Vikmar hemmasyn och kunde så välja teckna halt. Det kan man så teckna manarliga eller man kan tjalt årstjalt och till spärra. Jag låter sig inte med tog i eisen.